Tidligere tiders jernbaneutbygging tok sjelden hensyn til natur- og kulturforekomster. Da Dovrebanen ble bygd over Fokstemyrene ca. 1920, engasjerte landets første kvinne med doktorgrad i botanikk, Tekla Resvoll, seg for å ta vare på de sjeldne artene som vokste der sporet skulle komme. Dovrefjell, og særlig Knutsø, hadde vært kjent for sin rike flora helt siden 1750-tallet, da botanikeren G.C. Øder kom til Norge for å samle stoff til sine vitenskapelige verk. Knutsø fikk sitt ry som rikt plantefelt etter at botanikeren M.N. Blytt besøkte området i 1836. Innsamlingen av planter ble her så intens at området ble landets første botaniske verneobjekt allerede i 1911. Teklas doktorgrad om planter som passer til kold og kort sommer, ble avlagt i 1918 etter at hun, med Kongsvoll som base, hadde fulgt planter over flere år. I 1902 utga hun en lærebok i biologi for gymnaset. Den kom ut i 10 opplag fram til 1939, og i 1911 utga hun en vinterflora som fremdeles regnes som den beste vi har. Hennes forskning får i dag stor oppmerksomhet i forbindelse med planters mulige respons på en forutsett klimaendring. Tekla var på mange måter en foregangskvinne, og her er hun avbildet sammen med mannen sin, Andreas Holmsen, på det som regnes som landets første kjente fotografi av en norsk kvinne med bukser uten skjørt over. Hun var også den første kvinnelige vitenskapelige ansatte ved Universitetet i Oslo som fikk barn, og fortsatte i stillingen etterpå. Arbeidet med innsamling av planter til fjellhagen ble til etter hennes initiativ, men i samarbeid med NSB. For dette arbeidet fikk hun 500 kroner. Etter hennes død i 1948 ble arbeidet med nyplanting, rensking og stell etter hvert overtatt av botanisk avdeling ved Det Kongelige Selskap, museet i Trondheim. Det ble reist et minnesmerke over henne i 1952. Da fjellhagen ble flyttet til fjellstua ved E6 i 1992, fulgte minnesmerket med. I dag er det Vitenskapsmuseet ved Universitetet i Trondheim som har ansvaret for stell av fjellhagen, som blir besøkt av mange tusen hvert år.